Vi har ikke tid til å debattere fakta som om det skulle vært meninger. Vi har ikke én dag, ikke én art, ikke ett korallrev i nord, ikke én isbre, ikke én torskebestand å miste. Ikke én skog. Folkens, barn, ungdom, voksne, besteforeldre, klimapessimister, teknologioptimister, byfolk, bønder, gründere, håndverkere, alle sammen, sammen! Det handler om kloden vår, den eneste lille prikken i universet hvor vi vet at liv kan vokse og blomstre. Sønnen på 2 år og den lille jenta i magen til kjæresten min. Jeg trenger at de kan ha det fint. Det haster!